Jeg tror fortsatt jeg har den på. Ja. Tenk deg, jeg har fått min første stor fisk. I hvert fall min første fisk som jeg kanskje kan spise. Mat? Jeg tror faktisk dette er middagsfisk. Du får se litt over ripa til kvarten din, altså. Helt en til Kjetil. Nei, nei. Se deg. Bare fortsett, du. Ja, vi må jobbe for maten. Vi må jobbe for fisken også, skjønner du? Ja. Men du har den enkleste jobben å samle inn. Ja, men jeg fisker samtidig. Gjør du? Ja, det gjør du. Oi, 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 det var langt snøre. Mye lengre enn jeg trodde i hvert fall. Fisk, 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 ja, for fisk på kroken. Kjenner du den oppa? Ja, jeg kjenner det, men den er mye roligere enn det i sted. Så sted prøvde den hele tiden å stikke av. Nå får den ikke stikke av. I hvert fall ikke prøve. Er den oppe snart? Ja, det bare å fortsette. Det vet vi jo ikke hva vi har. Nei, det er vanskelig. Hvor kan du se før, men den går jo inn i. Ja, det er greit. Da tar du dem ro. Tar du en, og så drar du den bort til pappa, rolig og forsiktig. Og så tar du neste. Lur på meg. Nei, jeg har fått den på den store kroken. Ja, tøft. Jeg er litt nervøs. Det er ikke noe annet. Nei, dette har jeg gjort bra. Litt ut ifra å ri på den. Det er litt vanskelig. Ja, det går bra. Oi, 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 oi! Denne var en sinnetag! Det er litt ut ifra å ri på. Og så opp, opp, opp! Åh! Jeg får det ikke til! Oi! Den der fikk jeg! Jeg fikk den svære der! Åh! Hva slags fisk er det? Er det torsk? Torsk, Benita. Det er en stor torsk. Det er en stor torsk! Jeg visste jeg ville få en stor en! Det er jo lett på 3,5-4 kilo, da. Vi må jo...